Og Thomas da, Thomas Gjertsen. Norsk stand-ups grand old man. Du. Eller man. Du bærer jo det her programmet på dine skuldre. Eller skuldre. For du har jo egentlig bare armer som stikker rett ut av halsen din. Og som gjør at det i ditt univers ikke er en vesentlig forskjell på et belte og et halskjede. Kombinert med noen hofte som er så brede at det er det første som blir vått på deg når det regner. Og det er jo i seg selv ganske tragikomisk at en av de i landet som bruker mest tid på febrilsk trene seg opp til å se tøff ut, er så grensesprengende lite tøff og macho. For da må det være kjipt å se ut som et avkom unnfanget backstage på Kalvøya-festivalen i 1970 etter et kort og følelseskalt samleie mellom en kjønnsoperert Ivar Dyrhaug og den homofile og anorektiske lillebroren til Tommy Steine. Komisk. Etter alt det her, når du da skal kompensere for å prøve å berge en liten flik av manndom, så forsøker du å kompensere det her med å lime på deg en smultring i fleisen av det som ser ut som kvinnelige kjønnsår fra Gerd Lie Walla, og det gjør ikke saken noe bedre. Gunnhild. Jeg må bare spørre, si Egon, har du ikke noe mer på meg? Det skulle handle om noen andre etter hvert. Dessverre. Dessverre.